I går så holdt vi på med et eksempel, og det var et eksempel hentet fra side 171 i kompendiet. Det dreide seg om et eksempel innen revisjon, og det dreide seg om binomialfordelingen. Det som jeg har lyst til at vi skal sitte igjen med etter å ha gjort to eksempel. Det ene var en fotballkamp. Og det andre var om vi finner feil eller ikke, når vi hadde et regnskap som vi plukket noen tilfeldige bilag fra. Og det vi så er det at hvis vi greier å analysere situasjonen og se hvilken problemstilling vi står overfor, og som beskriver en av de fire elementære sannsynlighetsfordelingene som vi har, så kan vi bruke dem for å modellere virkeligheten. Og det vi så her i dette revisjonseksempelet er det at vi hadde en beskrivelse av situasjonen, av det vi vet. Vi har 150 bilag. Det er en viss sannsynlighet for at vi får et tilfeldig trekt bilag hvis vi har en bunke på 150 stykker. Så det er en viss sannsynlighet for at når vi trekker et tilfeldig sånt bilag, at den inneholder en feil. Så det er veldig sånn et utfallsrom som er bare todelt, altså enten så er det feil, eller så er det ikke. Og når vi blir presentert en sånn situasjon, der vi har på en måte en todelt situasjon, at enten er det en ting, eller så er det ikke. Da skal vi tenke i termer av binomial. Kan det være det? Og hvis vi i tillegg antar uavhengighet, så begynner vi å komme enda nærmere en binomial sannsynlighetsfordeling. Så det som er viktig med den oppgaven der på side 171 i kompendiet, er å først analysere situasjonen, sånn som vi gjorde, at de fire kriterier som vi hadde, som vi skrev ned i forbindelse med definisjonen av binomial, at vi ser om de er til stede, og at de er fornuftige, og de er rimelige, i forhold til den situasjonen vi er oppe i her, med bilag og revisjon. Og svaret på det spørsmålet er ja, for det at vi ser at det første, det er bare to mulige utfall. Enten så inneholder et bilag noen feil, eller så gjør det ikke. Vi findeler ikke inn i dem som har mange feil og dem som har lite feil. Enten så er det feilfritt, eller så er det ikke feilfritt. Og vi får oppgitt i oppgaven her at det er samme sannsynlighet når vi trekker tilfeldig bilag av de 150, så er det samme sannsynlighet for at et tilfeldig valgt bilag inneholder en feil eller ikke. Det er samme sannsynligheten hver gang. Og vi antar at det her er uavhengige forsøk. Når vi bare trekker det, så om vi finner en feil i ett bilag, så betyr det ingenting for at neste bilag vi trekker av den bunken på 150, om de inneholder feil eller ikke, det betyr ingenting hva som har skjedd før. Så det er uavhengig. Og så har vi et bestemt antall forsøk da, i det tilfellet her 150. Så da ser vi hvordan vi skal analysere oss til å hvis vi ser på, skal ikke ta det eksempelet en gang til, men vi skal bare ta side 171. Vi skal bare ta strategien. For det er det som blir så viktig nå, å få liksom, det overordnet verdensbildet. Strategien på hvordan vi skal se på det. Altså analyser situasjonen. Analyser situasjonen. Stemmer den, skråstrekk, er det rimelig at den er en av de fire som vi lærer om i det kurset her? Ja, og med en av de fire så mener jeg en av disse fire her.
det rimelig at situasjonen kan modelleres av en av de fire av en av en elementær sannsynlighetsfordeling? Det rimelig eller fornuftig at situasjonen kan modelleres eller beskrives som vi vil av en velkjent sannsynlighetsfordeling. Det det spørsmålet vi må stille oss. Og med en velkjent sannsynlighetsfordeling så betyr det for oss en av de fire. Det jo flere sannsynligheter i verden, men for oss så betyr det en av disse fire. Som regel. Og når vi har hva fordelene med hvis vi greier å vi ser at vi kan det fornuftig og det rimelig å beskrive situasjonen vi på med en elementær eller en velkjent sannsynlighetsfordeling. Hva fordelen eller ulempen med det kontra om vi har en stor sannsynlighetstabell basert på historie eller erfaring? Hva fordelen ulempen? Det forenkler arbeidet i den forstand at det blir mye mindre arbeid. Arbeidsmengden blir ofte mye mindre. For her sånn som, hvis vi ser her. Ja, nå har vi ikke gjort det her, men sånn som forventning og varians som står her, som vi skal fylle ut i øving 5, det har vi med en gang. Vi slipper å regne så mye. Men har vi en sannsynlighetstabell, så må vi gjøre alle disse summene. Og kanskje dobbeltsummene. Og får både 4, 5, 6, 7, 8 og 9 ledd. Ok. Og legg merke til også en ting til som vi gjorde i forbindelse med det eksempelet her på side 171 og 172. Det det vi gjorde sist gang her. Det da at hvis vi skal regne sannsynligheten for at x, og husker vi hva x var, la meg skrive opp det. Dere som husker hva x var? Det stokastiske variabelen. Men det som gjør at statistikk ofte vanskelig, i sånne sammenhenger, det jo mange grunner til at det kan være vanskelig, da, men det som kan hjelpe oss i sånne sammenhenger, det faktisk å ha det stjerneklart hva den stokastiske variabelen definert som. Og hva den stokastiske variabelen store X i dette tilfellet her, med det eksempelet med revisjon og bilag? Ja, antall feil, noe som blir sagt? Ja, antall bilag med feil, ja. I utvalget på 150. Antall bilag med feil. Så det altså et antall. Den stokastiske variabelen her? En stokastisk variabel kan enten være diskret eller kontinuerlig. En her diskret eller en kontinuerlig. Diskret, ja. Og grunnen til at det er diskret er at det er et antall, et heltall. Så x-en som sådan kan ha bare verdien 0 feil, 1 feil, eller 0 antall bilag som har feil. Det kan være 7 antall bilag som har feil. Men det er ingenting som heter 7,3 antall bilag som har feil. Det gir ikke mening. Dere enige i det? Men hva med forventninger da? Bare en liten digresjon. Kan dette inntreffe? Kan dette skje?
Jeg liker forventningene jeg ikke nå bare tar jeg et tall fra hauet da. 7,3. Det lov? Ja, men det ingenting som heter hva betyr komma 3 her da? Det går ikke an å ha 7,3 antall bilag som har feil. Ja, dette her er altså et, kan du si et vekta gjennomsnitt da, forventninger. Og det akkurat samme som vi sa med biler da. Hvis du skal i bilforretning, og spørsmålet hvor mange biler du selger i uka, så kan du selge 0 biler den ene uka, og 3 biler neste uke. Og la oss si at det er samme sannsynlighet da, for å selge biler i et uke, så er forventningsverdien av antall solgte biler over de to ukene, det er 0 den ene uka, og 3 den andre. 1,5 bil. Og vi skjønner hva det betyr. Men du selger ikke en halv bil den ene uka, og så den andre halvparten den andre uka. Ok. Det er et antall, ja. Og da betyr det her at sannsynligheten for at den bunken var med 150. Så det er at vi antall bilag av de 150, slik at når vi teller opp der, så er det bare ett bilag eller mindre som har en feil av de 150 i bunken vår. Og da ser vi at sannsynligheten for det, det er jo at det er ingen bilag som har feil, altså at alle 150 er feilfrie. Sannsynligheten for det. Pluss sannsynligheten for at bare ett av de 150 bilagene i den bunken vår har en feil. Slik at det viktige også når du har diskret her, så ser du at mindre lik 1, det er samme som 0 og 1. Fordi at vi har likhet her, ser du. Da har vi en likhet. Og når den der likheten der er med, så betyr det at også vi må regne med eneren som sådan. Hva om det har stått uten likhet her da? Hva har det blitt da? Ja. Hvis det skal være ekte mindre enn 1, så er det bare 0 antall bilag som har feil. Altså alle er feilfrie av de 150. Sannsynligheten for det. Husker dere det trikset vi gjorde her når vi skal finne... Ja, et lite sånn komplementsetningstriks, skal vi kalle det. Komplementsetningstriks. Der vil jeg kjøpe dere at P av X er mindre eller lik 1, pluss sannsynligheten for at X er større enn lik 2. Den er 1. Kjøper dere den? Så det vi nå gjør, nå tar vi bare en karen her. Og så flytter vi den på andre siden. Og når vi flytter den der på andre siden, hva slags pris må vi betale da? 1 også, tør å si det høyt. Hva må vi betale da? Minus, ja, det stemmer. X er mindre eller lik 1. Men den her, den fant vi jo i oppgaven foran. Og den var 0,1961. 1 minus 0,1961, og da blir det her 0,8039. To strek bak og to strek foran. Det som er så bra med disse velkjente sannsynlighetsfordelingene, er det at de velkjente sannsynlighetsfordelingene er
gir relativt lite arbeid I mange situasjoner. Du kan finne det ganske sånn enkelt greit, både forventning, varians og ymse sannsynligheter som vi nå har regnet på tavla. Men hvis vi ikke kan beskrive virkeligheten og ikke kan modellere den økonomiske verden ved hjelp av velkjente sannsynlighetsfordelinger, men derimot har en stor tabell, så må vi bare forholde oss til det. Og da blir det litt mer regning, men det en god måte å gjøre det på det her, men det litt mer arbeid. Greit. Da vil jeg gå på side 174, for den litt viktig å gi noen kommentarer på side 174. 174, det oppsummer litt kort nok som en typisk situasjon for binomialfordeling. Den binomiske forsøk benyttes omtrent I alle sammenhengen der vi teller opp antall suksesser I en forsøksrekke. For eksempel, altså kommentar. Kommentar, og jeg på side 174 I kompendiet. Binomiske sannsynlighetsfordelinger brukes ofte når vi teller opp antall suksesser. Så da hvis vi kan dele inn situasjonen I to, suksess eller fiasko, da bør vi begynne å tenke binomial, I hvert fall holde det som en god mulighet. Da kan det være sannsynlig at det hele situasjonen som vi beskriver kan modelleres på en god måte ved hjelp av binomial. Vi må også ha uavhengighet inn I bildet, det en ekstremt viktig antakelse. Så den kommer selvfølgelig I tillegg. Men kan vi dele situasjonen I to? Vi kan skrive her faktisk, det vil si vi kan dele situasjonen I to. Det vil si, dele situasjonen I to, altså at det to utfall. Det kanskje mer presist. Ok, enig I det? For vi skiller bare om du skårer et mål eller ikke skårer et mål. Det ikke andre alternativ. Og et bilag I et regnskap enten feilfritt eller ikke feilfritt. Det vil si, det kun to mulige utfall. Og da ser vi her på prosjektøren at dette kan være, altså antall suksesser må være uavhengig da. Det burde vi skrive I tillegg her. Det så viktig at man spanderer på oss. Tillegg. Forsøkene må være uavhengige. Forsøkene må være uavhengige. Det viktig. Så ser vi på de eksemplene på det her. Det kan være antall ja I en spørreundersøkelse. Nå ofte spørreundersøkelsene litt mer sofistikert da. Enn forstand at du litt graderer litt, men hvis vi har et ja- nei spørsmål, så kan det her beskrives binomisk. Det kan være antall bilag som feil I en revisjonssammenheng, sånn som vi har sett på. Det kan være antall defekte varer I et vareparti. Det kan være viktig for dem som går I logistikk å vite hvor mye av varene som vi kan forvente defekt før det blir levert. Antall oppmøtte studenter på en forelesning. Altså enten så du her, eller så du her ikke.
Det er også bare to mulige utfall. Suksess eller fiasko. Eller som vi også har sett på, for dere som driver med sportmanagement, antall mål som skåres I en fotballkamp. Da går vi på side 175. For nå skal vi finne en formel for forventning av en binomisk sannsynlighetsfordeling. Og det jeg tror nå, det da at dere synes de detaljene jeg skal forklare nå veldig komplisert, for det nesten som en utledning og som et bevis. Så det kan hende at dere trenger litt tid på å fordøye dette her, og det helt naturlig. For det litt mange detaljer. Vi skal introdusere en hjelpevariabel og gjøre en opptelling av en hjelpevariabel for å så ende opp med et uttrykk for forventninger. Slik at jeg vil at vi skal tenke sånn at jeg håper dere følger med på det vi nå skal gjøre, og at vi forstår resultatet og tester at resultatet virker rimelig. Og så skal vi greie å bruke resultatet I øvinger og sånne ting. Og når vi har fått det I blodet, så håper jeg også at det gradvis kommer inn forståelsen av hvor det uttrykket kommer fra. Det en type forståelse som jeg håper dere har, for eksempel I forbindelse med addisjonssetninger. Husker dere addisjonssetninger? Som var, hvis vi hadde P av A og B, det lik P av A pluss P av B, minus et eller annet her. Og hvorfor var det minus her? Ja, vi husker ikke alle detaljene, men I prinsipp så husker vi at vi, her det en dobbelttelling. Og for å unngå den dobbelttellingen, så må vi trekke fra ett ledd. Når de har litt overlapp her. Så det jeg mener med forståelse av liksom hvor leda kommer fra, men alle detaljene husker vi ikke, men I prinsipp så husker vi hvorfor vi måtte trekke fra den. Jo, for å unngå dobbelttelling. Og sånn håper jeg at vi også kan oppnå en forståelse I forbindelse med forventning til en binomisk fordeling også. Det litt komplisert I begynnelsen, det mange tekniske ting. Men vi vet I hvert fall I prinsipp sånn noenlunde hvor ting kommer fra. At det faktisk bare opptelling. Så la oss sette I gang og utlede den. Nå jeg på side 175. En forventningsverdi. Forventningsverdi. Da starter jeg med å definere x og skrive det på godt norsk. Og alltid sånn I binomisk sammenheng så det rett og slett antall suksesser. Antall suksess. Jeg skriver litt kort versjon på tavla nå, for det jeg burde kanskje ha skrevet. Det antall suksesser som vi observerer av typen suksess. Og det betyr for eksempel I revisjonssammenheng, hvis vi har en bunke med 150 bilag, og så går vi gjennom dem, eller trekker den derifra, og så det antall bilag av de 150 som har inneheld en feil. Eller mange feil, for den saks skyld. Det ikke antall feil, altså. I bilaget, men det antall bilag som har en feil I seg, uansett hvor mange eller grove feil det. Fikk dere med dere det? Da skal jeg gjenta det en gang til. Altså, det eksempelet med bilaget, når vi har 150 bilag I en så stor bunke, da x-en antall bilag som har feil I seg av de 150.
Det altså ikke hvor mange feil det I et gitt bilag, for det kan være 100 feil I et bilag, eller det kan være 2 feil I et bilag. Vi stiller bare om det feilfritt eller ikke. Så x-en I det bilagsrevisjonssammenhengen antall bilag som har feil I seg. Uansett hvor mange feil det. Så det antall bilag vi ser på såg på I det tilfellet, ikke antall feil I et gitt bilag. For et bilag enten feilfritt eller ikke feilfritt. Så x-en ikke om det 7 feil eller 10 feil. For da det ikke 2 utfallsrom. Nei, da det ikke 2 mulige utfall. For hvis det hadde vært antall feil, så går det an å være 0 feil, det kan være 10 feil, det kan være 1000 feil. Og da utfallsrommet kjempestort. Mens utfallsrommet I binomisk sammenheng bare 2 muligheter. Enten så det suksess, eller så det fiasko. Og så teller vi opp da, når det en sånn tellesituasjon, sånn som vi skrev her, og som vi akkurat har visket ut da. Når vi teller opp antall suksesser, det det som x-en. Antall suksesser. Ok. Så introduserer jeg hjelpevariabelen. Som jeg kaller bare HI. Som det her. Og den skriver på følgende måte at det en ener dersom det suksess. Dersom suksess I forsøk nummer i forsøk nummer i og det nuller dersom det fiasko. Og la oss si at vi har det eksempelet med 150 bilag da, I en revisjon. Dere enige da? Skal vi se. Dermed. Dere enige da at x-en det det samme som h1 pluss h2 pluss h3 pluss prikk, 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 prikk og opp til h nils hvis vi har nils antall forsøk. Kjøper dere den? La oss si at vi har 150 bilag. Det feil I første? Ja eller nei? Ja, hvis den feilfri, så blir det her en nuller. Feilfri, feilfri, 1, 1, feilfri. Da ser vi bare telle opp antall bilag som har suksess, altså som har feil I seg da. Ok. Så da vil jeg bare igjen minne om det som står her, vi skrev her nå, på den kommentaren her, og som vi rammer inn her, telle opp antall suksesser. Og dette jo opptelling av antall suksesser. La oss kanskje skrive det her. Jeg tror ikke det står I kompendiet jeg gjør det. Teller opp antall suksesser. Teller opp antall suksesser. Og da kan vi ta og prøve å regne ut forventningsverdien til den her. Jeg ser at det ikke så veldig økonomisk på tavla her, når det gjelder tavle arealforbruk. Men da kan vi ta og telle opp da den her, og finne forventninga. Og da kan vi skrive forventningsverdi. Forventninga til HI, en gitt HI, sånn som det her, det jo, hvis vi skriver den her da, jeg lurer på om vi skal skrive det ved hjelp av en formel sånn. Ja, vi skal ta og summe over J fra 1 til N, HIJ, ikke helt god notasjon det her egentlig,
gange P av H lik H I J. Det var litt teknisk, så det som poenget med det her, det at det den definisjonen vi bruker. Dette definisjonen av forventningsverdi. Ok, enig I det? Ok, enig I at dette definisjonen av forventningsverdi? Så da det her verdien, og dette hva for noe? Det vekta. Kan skrive sånn. Vekt. Det vekta. Og da to, nå så det kommer det på en måte at det bare to mulige utfallsrom. Det ene altså sannsynligheten for suksess. Og hvis det her suksess, hva verdien da? Hva verdien til hjelpevariabelen dersom det suksess? Det en, ja. Pluss sannsynligheten for fiasko. Gange verdien for at det fiasko, og hvis det fiasko, så det verdien null. Og sannsynligheten for fiasko, for suksess, det han vil bare ha en kort notasjon for å gjøre livet enkelt for oss, og det kaller vi bare P. Det bare sånn kort notasjon. Så forventningsverdien til en gitt hjelpevariabel, også for et gitt bilag, om du vil, det bare sannsynligheten P. La oss se om det stemmer. Hvis sannsynligheten av de 150 bilagene, for eksempel, da. Hvis sannsynligheten for å finne en feil, sannsynligheten for å finne en feil I bilaget lik null, hva blir forventningsverdien da? Den blir null. Det betyr at da vet vi med 100% sikkerhet at alle de 150 feilfrie. Men hvis det la oss si at av de 150 så har alle har faktisk en feil da. Alle 150 har en feil. Da sannsynligheten for at vi, om vi trekker tilfeldig bilag av de 150, så det 100% sikkert at det har en feil. Og hva forventningsverdien av et gitt bilag da? Det en. Altså sannsynligheten for å finne en feil I det bilaget en. Når alle 150 har feil, så det rimelig, da det helt sikkert. Man vil si at 75 da, av de 150 inneholder en feil. Hva forventningsverdien til en gitt bilag da? At vi finner feil I et gitt bilag? En halv, ja. Bra. Stemmer. For hvis det 75 av 150, så sannsynligheten for at vi finner feil I det gitt bilaget, det en halv. Ok, og nå kommer det store steget. Vi må viske litt, for det at jeg tror at kameraet går cirka her. Vi må viske litt. Og nå kommer et stort og viktig steg, som vi faktisk har gjort flere ganger. Total forventning, om du vil, eller forventning av x. Av x. For det den vi skal finne. Men hva x? Ja, hva x for noe? Matematiske uttrykket for x? Det bare å telle opp hver av de
Hva det de enkelte bilager? X-en står jo der, vi ble enige om det. X antall suksesser. Og så har vi en hjelpevariabel, så er det sånn at hvis det suksess, så en ener. Og hvis det fiasko, så en nuller. Så X, la oss si at det fiasko 0, fiasko 0, suksess 1. Suksess 1, fiasko. Så da har vi her to suksesser. Så mange. Vi teller opp antall suksesser. Dere skal få slippe å finne frem til kapittel 5. Det kan dere gjøre. Jeg skal prøve å skrive litt her. Tror jeg, her har vi litt tavleplass. Hvis vi har det her, hvis vi har en x1 pluss x2, forventning av det, hva det lik? Bra, da sier det høyt det som blir sagt, e av x1 pluss e av x2. Hvis de har e av 2 x1 pluss 7 x2, hva det lik? Stemmer, 2 x1 pluss 7 e av x2. Hvis jeg har x1 pluss x2 pluss x3 da, hva får jeg da her? Det stemmer, da sier jeg det høyt. Forventningen av den tingen her er samme som forventningen av x1 pluss forventningen av x2 pluss forventningen av x3, og så videre. Og da bruker jeg denne regneregelen der da. Da bruker jeg den regneregelen der. Altså det her var det ligning 521, ikke det? Så hvis vi vil da, så kan vi faktisk skrive 521 her. Hva den der? Hva forventningen til hjelpevariabelen til, til et gitt bilag? Ja. Denne? Ja, det P den her. Og den. Og denne? Ja. Og hvor mange sånne har vi? Nils har vi. Antall sånne. Nils. Under binomial, tilbake til øving 5, hva tror du vi skal stå her under forventning? Nils gange Per. Dette her er forklaringen.
binomisk å telle opp antall suksesser. La oss se på strategien en gang til. Vi starter helt fra børjan. X antall suksesser. Antall suksesser. Og der suksess forbundet med at du enten har enten så har du en feil, eller så har du det ikke. Enten så skårer du et mål, eller så skårer du det ikke. Og så teller vi opp antall sånne suksesser, og det antallet x. Så introduserer vi en hjelpevariabel, der den hjelpevariabelen 1 når det suksess, og 0 når det fiasko. Men da jo x-en bare summen av x-ene, for det her jo bare en opptelling av antall suksesser. Og når det suksess, så blir det en ener, og ellers så blir det en nuller, og det betyr ingenting, hvis det fiasko. Så opptellingen av antall suksesser bare summen av alle hjelpevariablene H. Men forventningen av en gitt hjelpevariabel, det jo bare P. Altså forventningen av en gitt hjelpevariabel jo bare P. Og da bruker vi den regneregelen som vi har lært i kapittel 5. Og vi får Nils antall PA. Nils gange Per. Og det kan vi prøve å sette inn i vårt lille verdensbilde. Skal vi ta oss en pause?